la mamma og pappa merke til at han hadde så god rytme. Han trommet masse på kjøkkenutstyr, som panner og lokk. Så, så til slutt kjøpte tanten hans et trommesett, og da var det gjort. Johannes er nå 15 år og har spilt slagverk i ca. 8 av dem, på Kvinnherad Kulturskole. Han skal fremføre et solonummer som han har komponert selv, med hjelp fra musikklæreren sin, Mauricio Weimar. Her er Johannes med Scarecrow. We'll be right back.